Det er ikke bare i de store byene man kan finne flotte anlegg for leik og moro. På Konsmo i Audnedalen langs fylkesvei 460 finner man Konsmoparken. Dit drar vi innimellom, og siste gang dro vi dit for å lage film. Jeg heter Elisabeth Seland, og dette er min kanal Elsa Visits, der jeg drar rundt på Sørlandet til steder som er verdt å besøke. Sjekk videobeskrivelsen for å se Konsmo på kartet. I den lille bygda Konsmo, 26 kilometer nord for Vigeland, har det blitt laget et anlegg hvor man gjerne kan bruke noen timer med familien. Bare noen hundre meter fra butikken i sentrum ligger Konsmoparken, som tilbyr mange ulike aktiviteter både for barn og voksne. Konsmoparken ligger på vestsida av Audnaelva, like til høyre for veien over til Kvås. Fordelen med å ligge ved elva er jo selvfølgelig at Konsmoparken har badeplass. Badeplassen er fint opparbeidet med en liten sandstrand og et stupebrett. Det er selvfølgelig også en lekeplass her, med både tradisjonelle og nymoderne lekeapparater. Like ved står det benker, slik at foreldrene kan slappe av mens barna leker. For ungdommen lokker kanskje volleyballbanen, eller tar de med seg skateboardet til skateparken. Hvis det er sykkel som er tingen, så kan de prøve seg i terrengsykkelbanen. I området er det også flotte turstier, blant annet barnevandrerstien, som går forbi Konsmo, hvor barna vandret på 1800-tallet for å jobbe. Noe av det som er mest populært i Konsmoparken er den største frisbeegolfbanen mellom Kristiansand og Stavanger. Det er en 18-hullsbane med mange spennende utfordringer, og det er stadig diskkastende folk på besøk i parken. Selv må jeg si at jeg er veldig imponert over at spillerne i det hele tatt tror det er mulig å treffe disse små målene, som man kan skimte som en prikk i horisonten. Ikke forstår jeg hvordan, men så sannelig får de det til. Ellers hadde de vel ikke giddet å holde på med det. Er du nysgjerrig på denne sporten og ikke har disker selv, så kan du låne det i utlånskassa. Ellers er parken fint anlagt med plen og steinmurer, små stier og broer. Konsmoparken har til og med sin egen sang. Ja, de såkalte Audnedalton-brødrene har til og med laget en artig musikkvideo om Konsmoparken. Ingenting slår ekte bygdepatriotisme. Konklusjon. Er du i nærheten, og har du en fridag med barn, eller er du glad i bading, frisbeegolf eller kanskje volleyball, så er Konsmoparken stedet for deg. Konsmoparken anbefales. Har du vært i Konsmoparken? Kommenter gjerne og fortell oss hva du syns om stedet, eller spør om det er mer du har lyst til å vite. Kom gjerne med tips hvis du vet om et sted som jeg bør dra og lage video om. Neste gang tar Elsa Visits turen til Gluba, et flott og eventyrlig friområde med blant annet strand og kanoutleie. Følg med og abonner gjerne på kanalen min, det er helt gratis, og da får du varsler hver gang det kommer ut noe nytt. Vi ses!